Du kom herifra, så jeg skal... Bertelode, velkommen til episode 5 av Super Mario! Hallo! Det er episode 5. Husk partall og detalj. Jeg er partall fordi jeg er perfekt og har ingenting feil med, og han er oddetall fordi det liksom er sånn skjevt og ekkelt. Jeg er ikke skjev, ok? Det er den ene tingen som ikke er feil. Jeg elsker den animasjonen. Det var sånn, uff. Jeg skulle si at det var homo var feil, ok? Ok. Nå hører du, ok. Listen here, you little shit. Listen up, little shit. Kan det... Nei, jeg kan ikke rulle. Jeg vet ikke hvorfor jeg trodde jeg kunne. Sikkert. Hvor er Odyssey? Odyssey, yes. Ja, det er bare rulling. Det er Odyssey da kom først inn rulling, ikke sant? Faen, jeg elsker hvordan jeg hintet til Odyssey-serie, og så bare... skjedde det ingen. Altså, gjorde du det aldri? Ja. It's a one-up. Faen, det er en shame at Donkey Kong Country Returns aldri kom ut, fordi det var en veldig bra serie. Kom aldri ut, what? Alle episoderne er ikke ute enda. Må du lage en review? Var det noen som ble forsvant, eller? Nei, det var noen av episoderne som ikke kom ut, sånn. Ja, men hvorfor uploadet du det ikke? Blir det rart å uploade noe sånn halvt år gammelt? Ja, why not? Nei, ett år gammelt vel. Hvis, jeg sjekket faktisk nylig en av de episoderne, når vi snakket om julekalendere. Fuckings... I Country Returns. Ja. Oh. Vi er så behind schedule. Hva de gjør som heter 2020? Det er litt sant. Skal vi si datum vi rekorder det her på som at... Fuck, jeg... 26. august. Fuck, jeg har glemt å skrudd på ting. Ja, vi er nå 2 minutter bak, så 12 minutter... Ok, greit, kult. Jeg har fikset. Trass. I fix. Well done, brave explorer. You've discovered a new galaxy! Så du er explorer? Jeg tror du sa explorer. Explorer! Collecting power stars, still span a range of vision. Perhaps to eventually include enemy base. Ja, så power stars får jeg til å se bedre. Jep. Jeg trenger 200. Jeg vet ikke om de der pupillene fungerer så særlig bra, så de er bare blå. Han har ikke iris eller pupiller. Han har bare store iriser. Veldig store iriser. Han har ikke pupill i det hele tatt. Nei. Jeg kan være furry Mario. Da er det Honeyheart Galaxy. Yes. Oh my god. Er det gay? Nei. Det er litt sånn rart fordi furry porno er liksom dyr. Men de... Vanlig porno er også dyr, altså men, de er alle dyr. Men det liksom... Unnskyldning av dem så at det er greit er at det er liksom folk i kostymer liksom. Så... Ja, det skader jo ingenting, furry porno. Så lenge det ikke blir stjælet det. Sure. Så lenge det ikke gjør det, så er det liksom greit nok. Ja, for det er en forskjell... Åh, oh, sorry. For det er en forskjell på furry porno og bli stjælet det. Ja, jeg vet, selvfølgelig. Så... Fordi furries... Furry porno gjelds jo som for... Hvor snakker vi om det her? Jesus. Nei, ja, fuck it. Furry porno gjelds jo som... fuckings... Nei, hva skal jeg si? Altså... Lolliporno er vanligvis ikke ulovlig fordi det er bare tegninger. Så lenge det er tegninger, ja, sure. så er alt lovlig. Det er jo greit da. Folk kan bare tegne hva de vil, sånn. Altså det er bedre å få pedoer til å se på lolliporno av anime-jenter i stedet for å søke opp ekte. Ja, det er helt klart. Selv om, jeg vet, ja. Hvorfor er det så masse sånn hentai-server og så, jeg vet ingenting om det her, men hvorfor er det så masse sånn... Ikke allow... Vet du for... Ok. Jeg tror det er en regel ifra Discord at det ikke lov med lolli-greier. Nei, ikke lolli, for det har jeg sett nok av dessverre. Liksom... Vennen vår sin server. Den gamle. Lolli come for life. Men... Ja, Bean Mario kan ikke long jump. Faen!
Ja, de har en regel mot war, som er en rar ting. Hvorfor akkurat war, og ikke lollis? Jeg har ikke noe imot war. Jeg har noe imot war. Jeg har ikke noe imot banda, for war er fucked up. Det er jo bare at man spiser hverandre. Ja, men jeg synes war er ekkelt. Det er ekkelt, men liksom jeg skjønner hvorfor er det ulovlig. Jeg vet ikke hvorfor de bannet deg, men jeg er full support av det. Kanskje... Jeg også, altså, jeg sier ikke at det er intorett, men that shit liksom. Men liksom, jeg synes også det er veldig ekkelt, men det er rart at de banner deg, men ikke lollyporn. For det er jo fucking ulovlig, eller sånn. Kannibalisme er jo ulovlig. Vel, nå hører du her. Listen up here. Listen up here, little shit, men... Jeg vet ikke hvorfor... Jeg vet ikke... Dette tok en litt sudden turn uansett, så jeg vet ikke... Ey! Kan det juks? Nei, ok. Jeg vil bare ha to starbits. Uff! Faktisk to starbits. Wow, dude. Nei, jeg liker lol... Nei, men... Neida, lyg du, liker du ikke lollish? Kristoff, liksom... Han som laget Lollicon for Life-serveren som ikke er offentlig, ikke spør alle 1000 fans av mine, og millioner fans av mine. Vent, kan ikke de bare søke på Lollicon og finne serveren? Man må ha en Discord-tag, må man ikke, sånn... Man må være invited, jeg tror man må være invited for å komme inn til... Men uansett, ah, okay. Besides point... Han trodde fuckings Lollicons kunne være 18-åringer. Lolli betyr små, lita jenta på japansk, så... Lolli er en forkortelse for Lolita kompleks, som betyr at man er at man er en fetish for, ja. Men jeg tror ikke det er en forkortelse, jeg tror bare Lolli straight up betyr lita jenta. Nei, Lolli er en forkortelse for lita... For helvete! For... Ja, man får kalle noen små jenter lollis, så... Ja, sure, men... Ja, lollis betyr små jenter, men Lolita kompleks er når man har en fetish for lollis, det stemmer. Ja, også lollikon. Ja. Se på oss som bruker ordbok. Sure. En annen ting jeg så helt på det... Jesus, say Aaron. Aaron, en annen ting... Hver gang de hoster må vi si Aaron, sånn, Aaron. Men uansett, her for dagen, da så en sånn YouTube-video. Faen! Eller ikke her om dagen, var en sånn, men jeg ble recommendet en video som heter Extrovert Problems. Like, what the fuck, dude? Det var en extrovert som klagde over å være en extrovert! Hva faen? Samfunnet er bygd opp på extroverter. Åh, goddammit. Og type A. Altså type A-personer og ekstroverter, det er det samfunnet bygde rundt. Det var en som jeg kjenner som foreslo liksom lag en... lag en liksom fucking community med bare introverter, men... Nei, ikke et kompani bare med introverter. Men det hadde ikke gått. Nei. Jeg tippet at det ikke hadde gått, fordi... Da må det være liksom en office-jobb. Kan ikke være noe en vise... Ok. Skal jeg være henne, da? The most furious... Ja, ok. The most furious section has blanks in our entire rig. It must be stopped. Please find the source at once! Ok. Find the source! Ok, sesong 9 av The Walking Dead starter snart. Sånn, i oktober. Vi må snakke om det. Ok. Predictions. Predictions. Serien kommer til å bli kansellert. Jeg tror... Rick overlever. Ok, han har nå sluttet jobben sin da. Men liksom han hintet heavily på at... han liksom sa skikkelig mange ganger my relationship with Rick is far from over. Ah, så jeg okay. Tror ikke han dør. Det kan være at han blir kidnappet av en... sånn... hva heter det? Savior. Nei, ikke Savior selvfølgelig, men... Whisperer. Ja, Whisperer. Da liksom... endrer de fra comicen i hvert fall. Ja, men... For det skjedde aldri. Det er jo bra. Ja, det var litt kjedelig at slutten av sesong 8 var liksom det samme som comicen. Det var litt tett. Ja... My thanks, you have shown much bravery, newbie! We trust... Newbie. My god.
I chose that we were in our way in the future. Oh no, nei, der var en jente, der var en... Det er en one night stand, jeg tror du har misforstått. Jeg skulle si en one time job, men one night stand okay. Fungerer vel også. Hey Captain Toad. Nå får du bare stjerner rann. Happy! What, Mario? Hey, it's you! We escaped from Peach's castle too! Oh my god, man. But then we thought Bowser would get us, and then we could last with Luigi! Oh! Ah! Ah! I just remembered! We found a Bowser! I'm sure you need this! So here, take it! Kan vi bare se på han i bakgrunnen for et sekund, liksom? My heart breakdanceren! Ja, det fantastisk. Tenk hvor sterke armer du må ha for å gjøre det. Oh my god. Oh shit, wow. Hvor... Han T-poser basically. Han T-poser basically. Oh my god. Jesus Christ, nice. Nice, det er alt det har å si, nice. Hva du gjør? Han er bare generelt en nerd. Ok. Han er bare generelt en nerd. Oh my god, har vi... Det er livet... Ok, han er en pickaxe. Jeg trodde det var et speed, jeg trodde han var en soldier. Det jeg sa i sted var livet mitt et nøtteskjell. Han er basically bare en nerd. Uff. Jons... Uff! Ah. Hvorfor får han ikke vondt i albuen når det der? Det er så sykt vondt. Jeg vet ikke. Get star. Han er hardcore! Shine get! Hardcore Toad! Shine get, duru. Oh my god. Holy fuck. Sånn, nei, sånn shine get og star get. Yeah. Liksom, og mange spiller bare bruker sånn generelt tang get. Ja. Yeah. Er det en trend som kommer fra mistranslations av japanske spill? Ja, jeg tror det faktisk, fordi det var jo ganske sånn... For eksempel, a winner is you, funky. Og congratulations. Congratulations? Mario, your name is Mario, isn't it? That's what... That is what I heard from your friends who just arrived. Mario. It has such a nice ring. What? Hvor er ringen min? Your friends are waiting for you in the garage. I think they want to tell you something, so you'd best hurry on over there. Markiplier. Save your game. Vet du at Markiplier var homo? Hæ? Har han jo en damerskjæreste? Har han en damerskjæreste? Har han jo kjæreste med Amy? Han har jo damerskjæreste. Hvordan er han homo da? Er han bi eller homo? Han er bi-homo. Kan en bi være homo, eller kan en bi homo? Jeg tror ikke bi er homofili. Uff. Skal du være Toad, eller skal jeg være alle Toad? Fuck, vent, jeg må... Clear my throat. Det er noe som går til Brennus ship! Men i stedet skal jeg lukke for Brennus Brennus og en par posters! Hva kan du se, rappe? Nei, det må være en sang, vent litt, jeg må synge da. I en veldig sexy stemme. Vis bra. Mario, nei, somehow we made it! Nei, Captain Toad må bare ha så skikkelig sexy stemme. Mario, somehow we made it too. We'll help you get the power stars and save Princess Peach. You can count on us, Mario. We're all in this together. Leave it to us. Ah, my truth hurt. Lava! So this is playing some kind of movie sword so I can try my controls now. Well, shit. Da får vi se hva som skjer i neste episode. Det e-raped den der alarmen. Jeg liker hvordan den bare sa time's up. That's right, time's up. So I guess this place is some kind of mobile observatory controlled by that Rosalina lady. But who exactly is she anyway? Neste episode kommer. Vi lover å gjøre ferdig dialogue en gang. Bye! Bye-bye!